Takk til statsråden for innlegget, og gratulerer med det første helhetlige helsebudsjettet hun legger frem i regjering. I dette budsjettet så det ingen ambisjoner å spore når det gjelder å redusere pasientenes ventetid. I forrige uke under debatten om statsrådens avvikling av fritt behandlingsvalg, så la statsråden vekt på at økte ventetider skyldes etterslep etter pandemien og høyt sykefravær i sykehusene. Så mitt spørsmål blir da, hva statsrådens plan for å redusere ventetidene og ta igjen etterslepet i pasientbehandling? Statsråd Kjerkol. Ventetid og det at man får opphold i behandlingen, det ønsker vi å begrense i størst mulig grad. Det også sånn at gjennomsnittlig ventetid det vi ser i ventetidsstatistikken. Og når representanten Trøen sier berømmer meg for å ha lagt fram det første helhetlige statsbudsjettet, så ser jeg også at Høyre enig i de aller fleste prioriteringene vi gjør. Det å påvirke ventetid, det handler om å ha nok fagfolk på jobb og kunne få til god og effektiv pasientbehandling. Det sykehusbudsjettet vi har for i år, det plusset på i flere runder, men likevel har ventetiden gått opp. Fra Solberg-regjeringen la fram sykehusbudsjettet for 2022, så har denne regjeringen økt bevilgningene med 4,7 milliarder, så penger alene løser ikke det her. Takk, Ja, statsråden sa i innlegget sitt at sykehusene skjermes for dyrtid. Det vel ikke helt riktig. De kompenseres jo ikke for lønns- og prisveksten, og regjeringen legger jo også et eget effektiviseringskrav på spesialisthelsetjenesten. Og min beskrivelse av at regjeringen har lave ambisjoner jo, når det gjelder ventetider, jo veldig tydelig i budsjettproposisjonen, hvor det står at de regionale helseforetakene vil få i oppdrag at ventetiden ikke skal øke i 2023 sammenlignet med 2022. Det jo i beste fall et veldig bevegelig mål, fordi vi jo ikke ferdig med 2022 enda, og ventetidene øker jo nå i henhold til de siste tallene vi ser. Statsråden sa at det å ha nok fagfolk på jobb og et effektivt sykehus det som skal til for å ta igjen etterslepet. Men regjeringen senker jo den innsatsstyrte finansieringen som har vist seg å være effektiv for sykehusene. Vil statsråden klare å få ned ventetidene? Statsråd Kjerkol. Jeg vet ikke om jeg oppfattet noe spørsmål på slutten der. Det utifra min oversikt ingen alternative statsbudsjett som kompenserer sykehusene for lønns- og prisstigning og den generelle kostnadsutviklingen til neste år. Sånn at det blir stramt, og det viktig at sykehusene får et oppdrag som de kan løse på best mulig vis. Og det at ventetiden ikke øker, det en viktig forventning fra helseministeren og denne regjeringen. Vi bekymret for tilgangen av kritisk personell. Derfor så har vi satt i gang en rekke tiltak for å styrke sykehusene innenfor særlig psykisk helse på en sånn måte at de kan skaffe nok fagfolk og behandle de pasientene som henvist til spesialisthelsetjenesten. I tillegg til å styrke sykehusenes budsjetter noe i vårt budsjett, så vi også tydelige på at dersom det ledig kapasitet hos private, og at behandling der kan bidra til å få ned ventetidene, så mener vi det riktig. Vil statsråden ta initiativ til at man tar i bruk den ledige kapasiteten som finnes hos private med anbud og avtaler, dersom hun ser at ventetidene fortsetter å øke, og at stadig flere pasienter venter på å få behandling de henvist til, og som de trenger? Statsråd Kjerkol. Pasient. President, beklager. De regionale helseforetakene anskaffer privat behandling i et relativt
omfattende omfang også i dag. Det vil de gjøre også til neste år. Noen helseregioner vil også utvide det her for å ivareta pasienter som har fått sin behandling hos fritt behandlingsvalgaktører. Så det vil være en økt tilgjengelig privat kapasitet, samtidig som begrensningene her ligger jo i det totale sykehusbudsjettet. Hver pasient må få den behandlingen pasienten har behov for, og den må også finansieres over sykehusbudsjettet.